Hei, hei. Hei, nå er det meg nå. Jeg er prinsesse. Jeg er prinsesse. Erla, vil du fly med meg? Ja, jeg vil gjerne fly litt. Ja. Skal vi fly litt sammen? Ja. La la la. Jeg er en papegøye fra Amerika, fra lenge, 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 lenge siden. Ja, det var mye sang, det. Her kommer jeg. Jeg er gravid, ja. Hva er det du driver med? Jeg er gravid. Skyld. Åja. Hvor er kjæresten min, henne? Her er jeg. Åja, skal vi kysse? Ja, skal vi kline? Ja. Åh, det var deilig å kline. Ja. Jeg håper ikke mamma gris ser oss nå, altså, for hun er skikkelig teit. Hun er skikkelig dum. Verdens verste person. Ja, hun er feit. Hun er gammel. Hun er styggere. Gå og legg deg. Nei. Du skal gå hjem. Amen. Åh. Skal du gå hjem og legge deg, du også? Nei. Jo. Legg deg. Greit. Mamma, hva er det? Jeg er tørst. Greit. Her er vann. Greit. Drikk litt, da. Sånn. Takk skal du ha. Mamma, hva er det? Jeg må på do. Gå på do, da. Sånn, har du vasket hendene dine? Åja, unnskyld. Sånn, da er vi ferdig. Ja. Nå legger du og sover, greit? Ja. Mamma? Hva er det? Jeg er tørst igjen. Du har jo akkurat drukket vann. Ja, men jeg vil ha litt mer vann. Åh. Vær så god. Tusen takk. Nå får du drikke, da. Så får du sove. Sånn. Mamma, hva er det? Hva er det nå? Du er rar. Ja, godnatt. Godnatt. Hva skjedde med seng her? Søren. Utskyld. Senga mi knekte. Kan jeg sove hos deg? Senga mi. Den knekte. Den knakk. Hvordan gikk du til det da? Gå og legg deg nå. Ja. Nei, du skal ikke leke med telefonen. Jeg skal bare sjekke noe. Legg deg og sov. Greit. God natt, Nata. Jeg er ikke kjæresten din her. Au! Hva er det? Jeg er ikke kjæresten din her. Legg deg og sov. Åh, herregud. Du, hva er det? Slutt med den snorkingen, jeg får ikke sove. Greit.
Det var deilig. Slipp dyna. Du har jo hele dyna for seg selv. Legg deg og sov. Tenk på hele dyna, da. Kan dele litt med meg. Æsj. Det er ikke noe å si æsj til det. Gå og legg dere. Hva er det? Du dyttet meg ut til senga, nå slo jeg meg også. Unnskyld, jeg måtte bare tisse. Ja, så legger du deg etter det, ok? Ja, greit. Sånn, har du vasket hendene dine? Ja, jeg må gjøre det også da. Sånn, da har jeg vasket. Så bra. Nå må du legge deg altså. Ja, men ikke legg deg oppå meg da. Unnskyld. Mamma? Hva er det? Du er rar. Nei, nå orker jeg ikke mer. Nå er det nok. Ungdommer, jeg får ikke sove på den måten der. Nei, nå er det bryllup nå. Nå er det meg nå. Ja. Skal vi gifte oss? Ja. Vent, hvor er vennen min, henne? Hvor er vennen min? Ja, der er du. Jeg skal kline med deg. Nei, det skal du ikke. Du skal kline med henne. Nei, æsj. Ikke kline med deg. Ja, greit. Ja, du er søt, du. Ja, tusen takk. Jeg ønsker alle en veldig, veldig fin dag. Takk for at du så på bryllupet vårt. Jeg kan større kronblader, ja. Åh, kan du det? Ja! Juhu! Hva er det inni? Det er fyrverkeri? Æsj! Dere svirer jo. Ping! Nei, nå raser det hele huset her, da. Kom dere ut! Nå brenner det. En kråke. Jeg griller pølse på sommer. Å, det er delig. Hei, hei. Jeg slukker branner. Oi, du brenner. Jeg skal slukke deg. Sånn, nå er du trygg. Jeg grillte litt pølser. Ja, det er godt det. Å nei, det er jo svidd. Du stekte den av for lenge. Ja, men hvor din skyld da? Det var ikke min skyld det her. Da kan du gå igjen. Nei, men. Oi, 2 sekunder, jeg må bare sjekke om jeg bare finner en annen her, da skal vi se. Vent litt da. To sekunder, sånn! Sånn, jeg må bare...
Hei, hei. Jeg er en papegøye fra Amerika, og nå biter jeg deg. Du biter meg i halen. Jeg biter deg i halen. Halen min. Jeg går og sier det til legen. Jeg biter deg i tåa.